Det er noe spesielt med Amanda og de. Og det er mye trailersjåfører som kjører innom der og spiser. Og slår av en prat og drøfter dagens problemer. Da kan jeg si de er voldsomt hyggelige folk. Det er ikke noe annet å si. Og god mat og vi blir så feite og gode. Nok en tom mage skal fylles på Bens kafé og motell på Helleland. I 50 år har kaféen servert mat til de forbipasserende, og Amanda har vært kokka i alle disse årene. Men nå følger hun egentlig mest med på at alt går riktig for seg. Nå i senere tid så ser jeg mye her. Og er det noen de drømmer, så vet du så jeg får til å si at jeg må gjøre det. Jeg gjør jo det. Og på dette kjøkkenet har 87-åringen vært hver dag siden hun og ektemannen Ben startet kaféen i 1958. Jeg tror det er folk som har gjort noe frisk. Mye folk, snakker med folk, og det er herlig. Jeg liker at jeg snakker med folk. Ikke om folk, men med folk. Vær og vind og alt, det er sånn hytt i verden. Jeg liker godt, jeg kan løye også. Jeg gjør det. Du har ikke vært borte en eneste dag. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke jeg er det. I alle de her 50 årene? Ja. Og synes ikke det er greit hver dag jeg skal hit. Det er moro. Gå hit. Halv tolv tider så går jeg hit. Før og vekk. Til begynnelsen med så var jeg jo fra 6 om morgenen til 11 om kvelden. Men nå stender jeg inn og åpner om kvelden. Så da hadde vi lang arbeidsdag. Så det var bare å gå hjem og sove, og sove på som morgenen. Langs E39, like utenfor Egersund, ligger kaféen som yrkessjåfører og andre veifarende har brukt som sitt faste stoppested i et halvt århundre. Og Amanda husker dem alle. Jeg husker folkene, men ikke navnene, men folkene, de skal jeg ta etter. Etter mange år tilbake, hva er det? Og så mange som min spør, de må komme ut, døra inn og dør, så kjenner de meg en gang. Kjenner de, men ikke navnene, det bryr meg ikke om heller. Du gjenkjenner alle ansikter? Ja, ansikter. Gjenkjenner ansikter. Hvor mange ansikter er det som har vært innom Bens kafé? Å herregud, det er på tusenvis. Ja, det er på tusenvis. Amanda! Amanda! Ja? Hvem i hviteste verden, men ikke blir bare oppe ved. Endes så henne, har de slett deg ut? Ja. Det var koselig å se deg. Bor du på andre siden her nå, Amanda? Hæ? Bor du her nå? Å ja, jeg bor i huset med Seima. Ja, jeg gjør det. Det gjør jeg. Jeg kjørte Eidsvoll Rivefabrikk, eller jeg hette det først da, så ble det Moelven etterpå. Kjørte trelast til trelasthandlere rundt i Stavanger og distriktet her. Jeg var innom her begge veier. Jeg kjørte til Stavanger og tilbake igjen. Hver dag, hver gang. Stoppet bestandig her. Så sant jeg rakk det på kvelden. En gang kjenner jeg han at du kan vite. Jeg er ikke galen i hovedet. Det blir som en mor dette for oss, vet du. Når vi var her sent, vet du, så lurte jeg på om jeg ville ha litt vaffel, for da hadde jeg hatt vaffel som jeg ikke fikk selv dagen etter, så sendte jeg meg med vaffel da. Så hvis ut hadde termos, så sendte jeg med en TV-kanne med kaffe. Ja, jeg tror aldri... Men da måtte vi innom her igjen da, vet du, for å levere så da. Jeg tror aldri jeg var redd for noe. Jeg tror ikke det. Stemmer det, det der man det? Jeg vet det. Ja. Sendte med de mat, og mange noen kvelden jeg spurte om det at de hadde mat med seg. Ja. Og hvis de ikke hadde, så pakket jeg ihop noe og sendte med. Ja. Men det var jo en spesielle folk, de var jo veldig greie, så hvis jeg ikke skulle hatt vår greie med deg, så hadde det vært fælt. Ja, det var koselig. Må nok sitte jeg litt med han her gubben, jeg må det. Ja da. Ja. Svigersønnen til Amanda Erling tok over driften av kaféen i 1976, og bygde ut kaféen sånn at de kunne tilby overnatting til gjestene. Vi skal se hvordan
om de har gjort skikkelig rengjøringsarbeid her inne. Det ser ut fordi de har fått ut alt støvet og redd opp sengene. Jeg pleier å si til gjestene om de kommer fra Norge eller utlandet, jeg sier vi har et Norge i miniatyr her. Vi har skog og eng og elv og utmark, og vi har fjell, og tar du med hele Rogaland, så har vi Jæren som et spesielt område, så har vi Ryfylke med Preikestolen og med fjorder, og vi har fine byer i nærheten, og vi har gamle byer som er mye å oppleve for fremmed folk. Og vi har ikke de ekstreme ting som Geirangerfjorden og Nordkapp og dette her. Lofoten har vi ikke, men stort sett det mest, litt av det meste. I alle årene har Amanda vært et symbol på kaféen, og det er ikke bare i nærområdet at hun blir gjenkjent. Og du vet, når jeg kommer til Garsund, så sier jeg dør han henter, men jeg er så vant til meg, så jeg stanser det her. Og mye av grunnen for dette er den gode maten. Jeg er rørt hver en kjøttkake som har vært selv her i huset i alle år. Hver eneste en kjøttkake. Ja. Og så er det Erling og en til de er og stegje med tre panner. Men jeg gjør liksom mikser det til. Det er ikke noe oppskrift eller noe. Det er i hovedet. Åja. Ja. Så det er ikke en hemmelig oppskrift? Nei, det er det ikke for så vidt. Men de sier de er gode. Jeg var aldri lei. Jeg kan ikke si at jeg var lei en dag. Det var alltid nye folk. Fjorde folk. Sure folk er fælt. Nei, det er grusomme sure folk. Men vi har ikke hatt mange nager, men det hender å duppe noen. Det var en som kom en gang og sa det. Det var noe om kjøttkaken, at de var så gode. Så sa jeg, det er ikke sant, det er huset galen, men ikke kjøttkaken, sa jeg. Og det mente jeg gøy. Det er noe spesielt med Bens kafé og motell. Kanskje er det kjøttkaken, atmosfæren eller plassen. I 1987 laget countrybandet Tennessee en egen sang om kaféen. I was driving in my big old truck on the west coast highway. I was feeling cold and lonely. Det beste jeg får, det er kumper og pannekaker og ja, alt maten er god der. We're shining in the dark. I'm gonna sit right down and rest my soul in old Ben's cafe. Where a man knows who is waiting. Little smile as we can be. I'm gonna have a cup of coffee in old Ben's cafe, where my mother's always smiling, and you're welcome anytime. I'm going to Amanda Mart. Ja, nå skal jeg ha middag. Det skal jeg. Fleskepannekaker. I dag må jeg ha 10 stykker. Ekstra sulten i dag. Ja, ekstra sulten. Det har gått her i 15 år. Da er jeg ute og da inn. Søndag og lørdag. Vi tar det. Hva så gjør denne plassen så spesiell? Jo, det er koselig å komme inn her og kan stoppe etter dagens slit. Så jeg kan si at jeg holder meg mest på landeveien og kjører og henter skrot og metaller og helt opp i rukene. Og. Det er godt å ha en sånn her plass. Ja, det skulle være flere av de langs veien. De siste årene har Bens Café merket en nedgang i antall yrkesjåfører som har stoppet for en liten matbit. Nye regler for både kjøre- og hviletid gjør at kaféen ligger dårlig plassert. Lastebilene, de må gjerne kjøre helt frem for å ta lossing og lasting før de skal avsted på neste tur. Og når de skal på en ny tur, så ligger vi feil plassert for
den kjøre- og hviletid-problematikken. Vi ligger alt for nærme Stavanger og Sandnes, da de må ta pausene sine ned på Sørlandet. Da. Regulering og den slags samfunnet foretar, det kan ikke vi gjøre noen ting med. Vi må bare ta det til etterretning, som det heter, og så lede til nye markeder. Og det markedet det finnes hvis vi bare er flinke nok til å lage et tilbud til dem. Du har litt vanskeligheter for å gå. Jeg er stiv i ankelen, ja. Så det er ikke så godt. Men heller så kjenner jeg ikke vondt noen plass. Men i ankelen er jeg så stiv. Det er heldigvis ikke så langt til jobben. Nei, det går fint. Amanda og ektemannen Ben startet det hele i sitt eget hus, men flyttet kaféen etter hvert på andre siden av Riksveien. Ja, vi var her i 10 år på denne siden, og så flyttet vi på andre siden. Og da trodde jeg det var så forferdelig stort, at jeg sa, vi kommer aldri til å kunne fylle den plassen. Men jeg skal si at vi har fylt den. Tusen takk. Ja, dette her smaker godt for en som har kjørt langt i dag. Det du ser det i dag, er det bare hamburger og alle plasser, men her får du hjemmelavt mat. Og det har så mye å si at du får hjemmelavt mat. Kjører, så er du sulten, så kjører du mett og god. Så tenker du på Amanda og de. Ja, så en voldsom grei plass å komme til. Og det er et lite hjem, kan du si, for oss trailersjåfører. Hvordan ville det vært uten denne plassen? Uff, det hadde vært forferdelig. Svelte ihjel. Nei, det hadde vi ikke gjort, men det hadde vært forferdelig. Det er så greit å stoppe her, og jeg er hjertelig velkommen her. Bens Café har holdt det gående i 2 generasjoner, med Amanda på 87 og svigersønn på 62 år. Men det er usikkert på om det blir en 3. generasjon som tar over. Det som skjer, det skjer. Det får vi ta når den dag kommer. Det var et godt spørsmål. Men det er sånn som tiden får vise, det får bli skjebnen, eller hva man skal kalle det. Vi har hatt det gøy og greit den tiden vi har vært her. Vi får vel sette oss ned og mimre litt. Prøve å lete frem de gode stundene. Det ville være veldig trist, men du kan være ganske sikker på at det er de som vil overta, for det har jeg hørt snakk om, at de kunne få kjøpe Bens Café. Så det, Bens Café kommer til å vedvare. Det er ganske sikkert. I en eller annen form.